Hvem er du? Jeg er en seriemorder. Ikke drep meg, vær så snill, vær så snill. Har du ingen samvittighet? Jeg er bare en ung jente. Jeg har ikke levd lenge, og jeg må bare... Vær så snill, du kan ikke... Legg fra deg den mobilen. Vi må få ta et bilde. Bilde? Jeg må få legge det ut på Instagram. Ok, greit, kom igjen. Da må du bare komme hit. Stå der. Det vil du stå her, det er bedre bakgrunn. Og så hvis du tar kniven litt opp, sånn. Ja, sånn, ja. Sånn, ja, sånn. Og så, ja, du må ikke smile, du må se skummel og slem ut, ikke sant? Og så må jeg ikke se. Sånn. Er det bra, eller er det for mye? Det er kjempebra. Det er akkurat sånn det pleier å være. Ok, fint. Sånn. Hva er det nå, da? Jeg må bare skrive hashtag drama, hashtag siste time. Ok. Ja. Gidder du tagge meg også? Ja. At Kurt the Killer. Ok, i ett ord, eller? Ja, selvfølgelig. Det er for de som bruker underscore i navnet sitt. Ja, ikke jeg. Okay, sånn. Da blir det ferdig. Ja, men jeg må i forhold til å legge på noen ting. Altså, jeg må legge på sånn smiley face med kniv og gråtansikt. Og det blir utrolig mye morsommere da. Du vet ja, det. Ja, det er faktisk det. Ja, det er det. Sånn. Men kom igjen da. Ja, gi meg litt tid da. Jeg bare sånn. Du, nå legger vi mobilen fra oss, ellers så dreper jeg deg ikke. Ok. Hva er det? Jeg har fått likes. Har du fått likes? Fått to likes. Allerede, liksom. Okay. Det er så fint at man får likes, for det er så flaut når man legger ut bilder, og så får man ingen likes, og så vil ikke man tenke på det hele tiden. Kjenner meg igjen. Må sjekke deg. Det ble jo kjempefint. Kjempefint. Lol, altså. Jeg liker deg også. Fint. Sånn. Du, okay. Nå må vi legge telefonen fra oss. Ja. Vi må drepe deg.